må dere ikke gå på do, for her er David. Du skal være litt Bryan Adams, du. Den stilen. Correct. Mm. Hva heter den sangen du skal synge? Heaven. Heaven, ja. Pappa er en Bryan Adams-fan. Så veldig lenge siden, da jeg var 3-4-5 år gammel, så hørte jeg veldig mye sånn Bryan Adams som gikk når vi var på langtura i bil eller sånne ting. Så, og Bryan Adams passer for meg. Det er liksom, selv om det er 80-tallet, så det er min type musikk da. Ikke flir! Passelig næste. Jeg skal ikke gå vår juniorformann Jan Fredrik Karlsen i næringen nå, men jeg tror at den sangen her ble spilt første gang jeg fikk meg kjæreste. Ja, første gang jeg fikk meg kjæreste. Ja. Bryan Adams, Heaven, fremføres i kveld av David! Ja, det er jo trøkk her nå. Ja, å for faen. Nå svinger det. Ole? Ja, da kan vi si det som vi sier hjemme i Holden. En trykkare. Det er en trykkare. Det er bra. Jeg synes du klarte deg greit, men jeg tror du går videre uansett, for at du er så pen og alt det. Men jeg synes ikke det var beste greia i dag, David. Det synes jeg ikke, men jeg tror du går videre, det tror jeg. Jeg håper det, for din skyld. Så, lykke til. Jeg føler litt på samme måte, David. Altså, du har fortsatt den personligheten i stemmen, da, ikke sant? At det er noe eget ved din stemme, men du har en tendens å synge falskt på en hel ting. Og det vil jeg bare tenke litt på og prøve å konsumere på å høre hva du skal synge. Så går det så sikkert til. Nilsen? Ja, jeg synes du slipper siste ordet i hver tekstlinje litt for kjapt. Jeg tror du hadde hørt ut mer følelse i det hvis du hadde fullført tekstlinja på en litt annen måte og trøkket litt til på slutten. For du forter deg veldig mye over til neste tekstlinje. Ja, jeg er enig med Røkla her, holdt jeg på siden. Du kan jobbe litt med engelsktalen, kanskje. Og det med å holde tonen og sånn, det tror jeg er noe du er ung, og det kan du utvikle. Så du går nok videre. Lykke til! Du gidder ikke høre på den, du gjør det? Eller, det er profesjonell, altså. Ja. Men vi får se. Ja. Betyr det de sier noe for deg? Er det sånn at du går og tenker på det? De sier jo bare det som de mener. Og det er liksom noe jeg kan forbedre, så. Eller kanskje det. Men jentene hyler, David. Da er det liksom greit. Da er det jo greit, på en måte. Er det ikke det? For så vidt. Lykke til, David, min damer og herrer!